Men bara för att specificera att även om det heter The Nordic Women's Wrestling Alliance så är det inte det begränsat till de nordiska land. Sam är ju då från Storbritannien och det har också varit belgiske och tyske utfordrare till det bältet. Så det har ett lite större omfang än Norden. Det har mer med vill du höra hemma och göra det här. Ja. Publikum är klar. Och Mina ser också ut som hon är fit for fight. Sammy Baines, en stor dame och också en erfaren wrestler. Ja, fun fact, hon slog ju igenom allerede som väldigt ung och hennes tagpartner på den tiden var ingen mindre än som idag är Paige i WWE. Så passar. Hon kallade The Norfolk Dolls. Den var inte mer än 16-17 år gammal då, tänker jag. Stemmer. Mina har dette fra starten av. Blir reversert av Sammy. Mina går over i en ny lock på Sammy. Og Sammy går mot repet for å få pause. Da må Mina slippe. Mina spiller med redekort. Den får også med seg publikum her. Tvinger Sammy ned, ned, ned. Veldig teknisk innledning her. Avventan. Gjør ikke noe det. Det er bare flott det å bryte ned motstånderen din, og gjør ikke noe om du bruker litt tid på det for meg heller, for jeg synes dette er god underholdning. Ja. Jeg vet at Mina spiller med den korten akkurat, den var kanskje litt over streken. Ja, det grå sonen. Sigurd har satset mye penger på å få Sammy over hit til Norge, men belønningen og hans prosentandel av en seier jo best til høyre. Men akkurat nå så ser det ut som at beltet forblir der du hjemme i Norge og Fredrikstad. Men det kan snu. Som det akkurat kanskje gjorde. Ja, nei, men kampen har vært i Minas favør nesten siden starten. Ja. Her blir den slengt etter håret, altså. Ja, det jo lempen med å ha langt hår, og at du kan jo bruke til å slenge med. Strengt tatt ikke lov. Nei. Noe som, det er jo ikke det. Som også blir poengtert av dommer her. Den som er aller lengst for matchen her, det må jo være agenten på sending. Ja, Silje har jo relativt langt hår, får man si. Så her, Miss Mina er på vei ut av ringen. Lander nesten på beinet. Og hva skjer her? Oi! Oi! Dette er drøyt! Det var veldig drøyt, Sigge. Du har ingenting der å gjøre. Du skal holde det unna og sånt, og styre med kontrakter og oppholdslatelse, tenker jeg. Husk slagordet ditt, dere wrestler, jeg gjør resten. Ja, nå wrestler du. Ja. Jeg synes jeg da kanskje deltok litt mer i matchen enn til at... Mina har fortsatt støtte blant publikum, men det er Sammy Baines som har Mina på matta. Det går til to. Oi, oi, oi. Det er Trixie Gisheim på forskudd. Ja, men det er også Sammy Baines som har overtaket akkurat nå. Oi, oi, oi. Mina kveles over røpet. Og Sammy stikker av og lurer dommer Jonas bort, mens Mina kveles nå av agent Siggy. Den så du? Ja. Og det gikk bare til to. Han pleier å la advarslene sitte løst, men han lot den gå, altså. Det er jo for at kampen, i hvert fall, kampen er i gang. Jeg har ikke lyst til å avbryte bare for å gi idiot Siggy en advarsel. Han tar ikke det særlig kveld.
knyttner I magen där alltså. En väldigt solid slag här från Baines. Oh, yeah, oh. Där spiste du känt en padding. Och en rask slag här från Nina för hon tänker på nästa steg. Oh, höjt knä. Ned I mattan med Sami. Facebuster där. Nu har Jonas fått nok av Sigi och Mina har har Sami ett submission grepp ser som en slags dragon sleeper om det var. Jonas spør om hun gir seg sikkert. Så ikke sånn ut. Nok ett hardt knä rätt I planeten till Sami. Är det här? Nej, det var heller inte nok. Ja, kom igen då publiken. Lite mer energi nu. Det så Sami sitt snitt till och sticka av akkurat till det Mina fick upp temperaturen bakom publiken. Gå för hippe pinfoss här, men Mina är allt för nöjd med Perron. Sigge på utsiden som høyt ser etter muligheter. Og Sami slutt med en gang mot Web. Nei, ikke dette her. Finne, men det bare et triks, Jonas. Prøver å lure unna med sin... Jonas forsøker å være pliktoppfyllende og fortelle og gi varsler og instrukser. Men når du har en sånn avledningsmanøver som agent Sigge på utsiden, så... Kan dette gå feil? Oi, oi, oi! En takedown der, får å snu den rundt da, I en submission move, en half-bossen kanskje? Nei! Ja, du over, det her kan du... Dette vondt, dette strammer bra, dette strammer bra, dette bra, Mina. Bøye beinene opp, og det ligger et enormt press på nedre del av ryggen. Men nå for nærme Taiwan. Nå må det brytes. Nå må det. Ja, endelig på tide med en avvarsel her også. Oi! Det visst en ny trend I dag. Jonas gikk ut av seg I par. En vipp inn I repet, og en støvel I magen. Close line! Mina har tempo oppe. Klein close line. Mina jobber bra her altså. Men her dukkes det for tredje. Ja, nei da. Men elbow sender I bakken. Mina går for pin. 1, 2 og... Nei, det var bare 2 der også. Kom igjen da, Mina. Det må da være lov å heie på Mina nå. Ja, selvfølgelig. Vi kommer ikke til å være en patriotiske. Og da heier vi selvfølgelig på noen mann. 2 och nej. Fortsatt alltså så är det liv I Sami, men hon är uppriktigt sliten. Jag vet inte hur den täller på engelsk när vi har det internationella wrestlingen på besök. Det kommer inte. Där tillbaka till ringen, Mina är på som en katt. Jag ska sparka folk som blir nere, men I krig så är det wrestling. Det allt gott. Mina slår ut luften av Sami. Men det ser ut som hon har... God luftkapasitet. Jeg tar den nye og tar begge to. Oh.
En real avslutning på Mina där. En, två. Ja, nej. Det var två. Den kom nog ganska överraskande och ganska hard den där knä i magen på Mina där alltså. Den gir seg ikke. Då går det. I close line. Og Semi går bak igjen. Mina gir alt nå altså. Det her opp av repene. Får litt fordel av høyden. Dette har vi sett før. Flying dropkick. Og... Der da. Det må da være slutt. To år. Nei, hun kom seg unna. Hva skal Mina gjøre for å få det her til? Mina begynner å bli fortvilet nå. Hører på skrikene nå. Men det mer igjen. Prøv seg på en til da. Ja, prøv en gang til. Ta den til da. Det var ikke det. Nei. Da skjønner han ikke helt hva som skjedde der. Nei. Men det gikk i hvert fall i favor av Sammy. Åh! En powerbomb! Hva? Oi! Og det lurt! En powerbomb, og Mina i bakken. En powerbomb-variant fra en farlig skjære-posisjon der, og det skulle til Sammy Pains har tatt Miss Minas belte. Siggy har gjort det som var målet, nemlig å frarøve Mina det... Nei, og nei, og nei, og nei. Dette var da en dårlig måte å miste titlen på Mina. Publikum jo helt oppgitt her. Han ikke helt fattig å tro det som vi ser. Nei. Triste nyheter. Altså, Sammy Baines den nye mesteren i, som resultat av denne kampen. Uff. Miss Mina, tusen hjertelig takk for kampen. Du gjorde en god innsats. Da det bare å følge med og prøve å få den titlen tilbake igjen så fort.